mitt navn er Alejandro. Velkommen til mitt matprogram som heter Som passer god mat med meg, Alejandro. Matprogrammet skal handle om mat som har dukket opp i tegneserier, spill, musikkvideoer, manga, TV-serier og så videre. Ideen er at mat som har dukket opp i disse tingene skal vi prøve å lage. Alle rettene jeg lager skal følge 3 regler. De skal for det første dukke opp i TV-serier og filmer og slikt. Jeg skal aldri ha laget retten før. Oppskriften skal være tilgjengelig på nett. Og i dag tar vi turen til Doctor Who-universet, nærmere bestemt sesong 7, episode 1, til der vi møter Clara Oswald, eller Osvind, en av de to. Hun var da i denne episoden veldig glad i å lage soufflé, og i dag skal vi lage soufflé. Jeg skal være helt ærlig, jeg kjenner ingen som har spist soufflé. Jeg har ikke møtt noen som liker soufflé, og jeg har hverken spist eller har noen formening om jeg liker det eller ikke, så dette blir veldig greit. Så det du trenger, eggehviten fra et egg, frosne bringebær, maizena, og vi skal ha sukker, nærmere bestemt 10 gram sukker og 15 gram sukker. Først skal vi da ta en gryte. I denne skal vi da helle oppi bringebærene. Og så skal vi ha ca. 0,2 dl vann, altså 20 milliliter, og så skal vi helle det oppi. Så dette her skal vi da koke opp på lav varme. Mens bringebærene godgjør seg der borte på ovnen, så skal vi blande ut litt over 1 teskje maizena med 2 spiseskjeer vann. Nå skal vi helle oppi maizena, så nå har greid å klumpe seg i bånd der. Og så blander vi det sammen slik. Skal vi se. Trenger litt mer varme. Som vi ser, nå driver det og koker opp, så da skal vi fjerne det av her. Skal vi se. Så skal vi presse det som er her ned, lik. Da er det som ble igjen. Nå skal vi helle oppi sukkeret. Nå skulle dette utgangspunktet ha kokt opp med sukkeret, men det skjedde jo ikke, så da får vi bare klare oss med det vi har. Da er det ferdig og klart, og da skal vi videre til neste del, som er å piske eggehvite. Vi tar selvfølgelig egg, og så skal vi skille det egget, og så skal vi piske eggehviten. Jeg gidder ikke å gjøre det for hånd, til tross for at oppskriften sier det, så jeg har kjøpt denne på Claes Olsen. Manuell drevet sak, da slipper det å stå der med en gaffel, så det skal vi gjøre nå. Se, nå har den blitt fine myke topper. Jeg har holdt på en halv evighet med dette. Nå skal du oppi sukkeret. Og det er 15 gram sukker. Jeg skal bare helle oppi her. Og så skal jeg piske videre. Som du ser her, nå er det stivt og godt. Da skal vi blande 1/3 av eggehviten med bringebærene. Så la oss si 1/3, cirka det. Så skal vi blande bringebærgreia med forsiktig inn i eggehviten. Så da skal vi helle forsiktig her. Så da skal vi smøre denne inn med usaltet meierismør. Så det er bare å smøre inn slik. Nå skal vi helle oppi sukker. Så bare generelt drysse på kanter og slikt. Og så heller du den opp ned, slik at ekstra sukkeret faller utfor. Så når det er gjort, så skal vi fordele massen
på denne. Så da skal vi helle oppi her. Ser det ikke fint ut? Oi, oi, oi. Se på det der. Hæ? Oi, da skal vi bort til ovnen. Da skal den være på 180 grader. Sånn cirka der. Skal vi sette den på nederste rist i 11 minutter. Og da var resultatet ferdig. Her er den. Se på det der. Hæ? Hva var det hun sa? A soufflé is not a soufflé. A soufflé is a recipe. Oi, da skal vi smake på den. Dette smakte faktisk helt utrolig godt. Sjokkerende nok. Så, ja. Og den smakte skikkelig godt også. Hjelpes. Har du forslag til andre oppskrifter jeg kan lage? Eller har du noen tilbakemeldinger? Eller i det hele tatt, likte du videoen? Gi meg en kommentar rett her nede. Eller bare trykk like og subscribe, for det kommer flere ting. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!